Da er vi i Solbergelva, og nå skal vi besøke en gjeng med trofaste supportere. Og kanskje vi har en liten overraskelse her. Bli med! Hei, gutter! Hei, gutter! Er godsesupporter det her, ja. Ikke da? Ja, så hva? Hallo! Er det mulig at vi kan komme inn en tur, eller? Ja. Vi får noe til det. Skal du holde deg? Hvem da? Hallen? Har du sett først? Ja, ja, sånn. Jeg likte den. Skal vi se? Får vi sammen alle? Han er mindre lysspillere. Ja, det skjønner jeg, altså. Oi, oi, oi! Der! Sykt! Salvesen filmer, vet du. Det er det som er med Salvesen. Han filmer hele tiden. Ja, han filmer, men ikke på ekte. Nei. Skal du tusle ned en liten tur, eller? Køppen. Ja. Nå har vi jo kommet og spilt litt FIFA og sett oss dere har det, da. Men vi har mer på lur, vet du. Så her har vi sesongkort for neste år til hele familien. Tusen takk, altså. Det er bra. Det er bra, det. Takk for at du fikk komme. Veldig bra. Ha det.